et like sikkert vårtegn som at bønnene begynner å lage god lukt, det at russen kommer. Og I dag har vi fått besøk av russerpresident fra Sandnes og fra Vågen. Og hva det som så gøy med å være russ? Det masse så kjekt med å være russ. Ikke bare det kjempestas å få på seg dressen, og gjøre alle russeknutene, og gå på landstreffe. Og det sånn at man har lov til å bli litt ekstra sprø med en gang den dressen kommer på? Vel, det en selvfølge, føler jeg da. Ja, vi møtes jo sammen for å være og feire, ja. Og da føler jeg bare, ja, kjør på egentlig. De fleste greier de holder det til en sunn form for feiring. Jeg føler at de fleste klarer å holde det til en sunn mengde med feiring, men noen legger jo mer I den andre. Det jo veldig individuelt, føler jeg. Mm, egentlig. Det noen som risikerer 3 års utdannelse på 6 uker med galskap? Absolutt. Altså, ja. Nei, det jo alltid noen. Ja, altså, det jo, folk gjør jo absolutt mye rart og mye kjekt også, men det fortsatt konsekvenser som vi må tenke på. Ja. Altså hvis vi får prikk I rullebladet på grunn av russetida, ja. Så går jo det ut over hele greia. Det gjør jo det. Mm. Og jeg tenker, nå har det vært litt fokus I media på negative russeknuter, men fortell heller om noen av de morsomme og litt kjekkere. Har dere noen eksempler? Det jo så sykt mange, ja. Så jeg skal liksom tenke litt, men noen kjekke, det jo for eksempel å spandere is på en hel barnehageavdeling. Kult! Den jo veldig kjekk. På Vågen I hvert fall så har vi en knute der og slår Julian om en hele gang. og klasserommene våre har mange vinduer, altså det ikke vegger. Ja, stemmer. Ja, vinduer. Så når vi gjør det så ser vi jo hele kvinner. Skolen får det med seg. Ja, og det litt morsomt, fordi det ikke alltid som kan slå jul. Nei. det var nok et poeng. Ja, ja. Og, men folk gjør jo det for løye, og det blir kjekt å se på folk som blir svimler og sånt. Og. Stemmer det, for alt trenger jo ikke dreie seg med alkohol og sex. Nei. Absolutt ikke. Hva tenker dere at dere skal gjøre etterpå når russafeiring og øve? Da det eksamen her og knallhardt. Ja, da det... Ja. altså det fullt kjørt med eksamen. Ja. Jeg fokuserer på skolen når vi faktisk ferdige med russetida. Jeg tenker vi kan begynne å studere litt hardere fordi vi har brukt tida på fester og drikker og jeg vet ikke, masse feiring egentlig. Burde det vært motsatt at dere hadde feiring og etter eksamen? Har dere tenkt på det? Jeg skulle egentlig ha ønsket det, fordi at nå har vi jo hatt heildager og prøver og alt det der, så, og det ville jo egentlig vært mest naturlig at det kom etter det, for det jo det du feirer, sant? At du Stemmer ferdig det. 13 års skolegang og ferdig på videregående, og skal du begynne å studere eller gjøre andre ting, så jeg tror det hadde vært det kjekkeste, for da kan du ta en enda lengre ut. Kanskje, da du ferdig, det du feirer. Det da du kjører på, egentlig. Det jo det. Hva har dere tenkt å gjøre neste år? Ja, altså, jeg har tenkt å studere, eller jeg har tenkt å gå videre til folkehøyskole. Ja, spennende. Med Numedal. Og der skal jeg gå ballsport eller idrett. Så du en liten sånn idrettsjock? Nei, egentlig ikke. Bare for å ha det litt gøy å gjøre noe annet? Ja, egentlig. Fornuftig. Jeg har lyst til å studere psykologi. Ja. Og det håper jeg blir enten I Madrid eller London. Det litt usikkert enda, men jeg skal I hvert fall studere. Og det hørtes gøy ut. Yes.